Dommer Henrikke Nervik, sjekk at alt er klart, og der blåses kampen i gang. Spilles helt bak. Fra Ellingsen, som nå er nede og tar en corner. Det vi passerer 30 minutter. Høyt inn. På bakkerste stolpe, og det er scoring! Det er scoring for Stabæk! Og det er debutant Jesolva som gjør det! Det er en godt slått corner. Den er høy, og på bakkerste stolpe. Amerikaneren, som akkurat ble klar for kampen, snik seg inn og sett den! Fint tatt av Jensen der. Fitzgerald overtar. Spilles bak. Presset høyt nå, Arne Bjørnar. Veldig høyt. Og her kommer Nålsund. Og hun setter den i mål! Hun setter den i mål! Det er Ingrid Hjelmseth, den rutinerte keeperen, som mistet ballen. Og der setter Nålsund sitt femte for sesongen. Slå seg inn. Litt lavere denne gangen. Havna hos Fitzgerald. Men hun får ikke skutt. Kommer inn i boks igjen. Og der er Fitzgerald! Åh, skyt! Åh, det er scoring! Det er scoring! Det er 2-1 på Nadderud! Den bankes i mål av Kelly Fitzgerald, som har skutt og skutt og skutt i hele dag. Og denne gangen satt den. Kommer seg fint inn der, Kamme. Forslått, innlegget kommer. Nåslund som får lagt inn igjen. Og der er nok et skudd, og det er scoring! Arne Bjørnar svarer! Det tar cirka 5 minutter, så er de der, og det er nok en scoring! Og da er det 2-2 mellom Stabæk og Arne Bjørnar. Her kommer Nålsund i store klyv, prøver å komme seg forbi, men blir stoppet der. Og der! Hvordan er det ikke scoring? Et kjempeinnlegg! Og Emilie Nautnes får ballen på 5 meter! Og breisida den i stolpen! Stopp på dommerspillet, innkast som tas på nytt. Og der sier dommer Nervik at nok er nok. Poengene deles. Det er det som var en veldig spennende fotballkamp. Da takker vi av fra Nadderud stadion. Det ble 2-2.